10. Get flank up. Starboard bay 12. Спільне українсько-американське навчання «Морський бриз 97». They have a reputation for good work. Турго! Начинает с запасного парашюта. Понятно, да? Section! Section! Deflection! Charge one! Elevation! Fire! What? Okay, tell him! Fire! Four. Nå er halvøya formelt ukrainsk, selv om 2/3 av befolkningen er russisk. Delingen av den sovjetiske Svartehavsflåten skal avsluttes i høst. De ukrainske tvillingbrødrene Draval er begge kapteiner av 3. rang, men tjener hvert sitt land. Jeg spør hvilket lands nasjonaldag de feirer. Ukraina nøyer seg med 15% av Svartehavsflåten, mens russerne beholder 410 skip, de beste havneanleggene og de fleste bygningene på land. Disse to båtene er i dag under russisk flagg. Den til venstre forblir russisk, mens rustholken til høyre snart skal overleveres til Ukraina.
Kystvaktskipet Nikolajev skiftet eier for to uker siden. Ukrainerne klaget. Delingsstriden til tross, køen på opphuggingsplassen vitner om Svartehavsflåtens synkende betydning. Men også opphugging koster penger. Først kom bulgarerne med sitt ene kystvaktfartøy inn i den grunne fjorden et par timers biltur nord for Sevastopol, som er hovedbasen for den ukrainske så vel som den russiske Svartehavsflåten. Ukraina ønsket ikke å provosere russerne unødig. Derfor flyttet de øvelsen og sørget for å markere at ikke bare NATO-land deltar. Men det er de tre krigsskipene fra NATO-landene Tyrkia og USA som sørger for tyngden i Sibris 97-øvelsen. Men med under en femdel av den tidligere sovjetiske Svartehavsflåten og i praksis russisk kontroll over basebyen Sevastopol, ønsket ukrainerne faktisk russisk deltakelse i Sibris. Це справа Росії приймати участь чи не приймати в цих навчаннях. Я так думаю. Sammen med ukrainerne skal de amerikanske og tyrkiske marinesoldatene øve på å takle de humanitære og politiske utfordringene etter et tenkt jordskjelv. Men russerne føler seg $1 dagen som sine amerikanske kolleger så lenge øvelsen varer. Det blir nok en erfaring de sent glemmer.